Pia Haraldsen. Pia Haraldsen. Det har jeg ikke fått sagt nok. Det er veldig viktig å snu et begrep nå, som har blitt for mange andre til del. Dette Harry-begrepet. Pia Haraldsen er Harry. Hun er Harry, hun. Hun er så Harry, hun. Pia Haraldsen er altså så Harry. Det er hun som er Harry. Hun er rett og slett Harry. Pia Harry Haraldsen. Pia Harrilsen. Så Harry er Pia Harrilsen. Hun er ganske Harry, ja. Hun er dritharry. Har du sett hvor Harry hun er, eller? Ja, det slo meg forleden at hun var Harry. Hun er kjempeharry. Hun, har du sett hva hun har på seg? Det er dritharry. Det er Harry. Har du sett skoa? De er Harry. De er kjempeharry. Den newsboy-hatten hun går rundt i nå, eller? Nei, men det er sikkert Harry. Den er dritharry. Ja, det overrasker meg ikke. Det er så Harry det hun driver med. Du hører Kommisjon med Antonsen og Golden på Kanal 24.